Velkommen til en ny minitime i tysk. Dagens tema er egentlig en oppsummering av ting som jeg har snakket om i tidligere videoer, men det blir litt samlet da. Og det vi skal snakke om er, det skal jeg finne her, skal vi se, det er, her står det, kasus oppsummering, og siden det står kasus, så er det flere ting som vi skal gå igjennom. Vi skal gå igjennom nominativ, akkusativ og dativ. Og så står ordet predikativ her også, så vi skal også bare huske på hva det er for noe. Det er ikke et kasus for så vidt. Så, for det første, når et ord er subjekt, så bruker vi nominativ. Nominativ er altså subjektets kasus. Okay? Når et ord er direkte objekt i en setning, da bruker vi akkusativ. Så, det direkte objektets kasus er akkusativ. Eksempel. Ich liebe meinen Hund. Ich er subjekt. Og det ordet står da i nominativ, så du kjenner igjen her at det her er nominativformen av første person entall, det pronomenet. Meinen Hund, det er da direkte objekt, og det er et maskulint ord, og da bøyes det meinen, for altså kasusending her. Så har vi det her som er predikativ. Det i seg selv er ikke et kasus. Men etter verbene sein, werden og bleiben må det komme en utfylling. Hvis man bare sier ich bin, så trengs det noe mer. Jeg er. Ja, hva er du? Ja, was bist du? Ok, så det trengs en utfylling. Og den utfyllingen kalles for predikativ. Og predikativet i en setning står i nominativ. Så nominativ er også predikativets kasus. Ich bin ein Mensch. Ich. Her har vi subjektet som står i nominativ. Så kommer et av disse tre verbene her, som jeg sa. Det er verbet sein, i bøyd her da. Ich bin. Og så kommer et maskulint ord. Og hvis det hadde vært et direkte objekt, så skulle det vært ein Mensch. Men det her er ikke et direkte objekt, det er et predikativ. Fordi det kommer etter bin, og da heter det ein Mensch. Da bøyes det ikke, da er det nominativformen. Så kommer vi til dativ. Når verbet får enda flere opplysninger knyttet til seg, har vi ofte et indirekt objekt. Og det indirekte objektets kasus kalles dativ. Så, ich gebe dir einen Apfel. Her har vi et verb, og gi. Her er det flere ting som skjer med det verbet. Enn både noe som blir gitt, einen Apfel, og det er det direkte objektet, det bøyes i akkusativ, og så finnes det en mottaker av objektet, og det er da dir, dir, som er det dativformen av pronomen i andre person entall. Så, jeg tror vi stopper der. Nå har du fått noe å tenke på. Du får gjerne se på denne filmen en gang til. Eller kanskje bare se på den siden som er oppe her, så er det, her har du på en måte all informasjon samlet. Så, ha det bra så lenge!